livande vågnar till upprast Jesu Kristi degen. Vær be det. Vi bakom vi hela vandrat honom, så vi med känna krafterna av upprast hansara och fällskapet vi han från hansara. Få han åge till att liva och i nutjon levnaie, og såleis vinna fram til uppreisen tæra selom, og hina vi og gleden at her, for einborna son tøyn Jesus Krist var han Herran, som vitt her liver og rævor, og i einleika heilava andans, einsan og god, altur og æver atleir. Salmaskalde David skriver i 23. salme og ljóa det så i Jesu navne. Herren hyre mun, ongan sakni kjenne. Av græskåen fløtun han leder med litja, til kvultar raier han leier med. Han sal munna luvkar, fyrir navnsutt med beiner a ratta lei. Genji i dimundølun, Onki ilti öttest, tu tuast vimmer, tu en stavur og din kjeppur tar ukka med. Mer bor tu reier, vis myrslu tu salvar mot høvur, bikar mot iverflytur. Eina gøska og nøye mer fyltja, atlar moinar løvsins diar. Og i Herrans huse dvöljest, og i enda leisar tujer. Amen.
Nøye være vittikum og frier fra gode feir varum og Herren Jesus Kristi. Solar ljósi av vare, leker vetrar sare. Alt og I vaknar av nui, grøna fløtans og frui. Åtjar vare blomar, sender vekrar tonar, soljan gula spretter, leivi ut se bretter. Alt vaknar vi gleie, vare djever meie. Så leis ljóa nøkra av åren som fekk han bare Hildebjærs og Samal, spela og synsja og sannsjen vare djever meie. Så kom ut her fire nøyliga. Vare komme, gjøren atterfærende vakna ur vetrarsens kalta dvela. Årstøyen minn okkon også at her og I hesen heime stender ikke vi, men her brøytest og omskiftest alt. Såleis reisende vi mannaløyvene. Ønsken veit av måten jeg sier hver han og kvølte kyster. Tog vi her kommet i dag til tessa sier Hildebjærstor Hansen farvel. Han nå færen best trus åra gammal. Vi vil si gode takk for Hildebjærstor og ta tog og han var okkara mittlom og minnast det vi nå vi honom færi God sier heit så ami og neier deie, jeg skal bjerka ter, og tu skal lova mer. Lät jeg kun ødel bia. Allvaldig vi god, miskunnsamme feir. Vi takkar ter for atlar gåar gaver, og for vånuna om mitt evige løyve, som du hever endurfødt okon til, for oppreisen Jesu Krist fra deion. Vi bia til løyde i nøy til Hildebjærsor, som du hever kallat til kvultar, og ver okon öllun fyrir Jesu Krist skuld, nøyvor og miskunnsamur, bæje og I løyve og deia. Amen. Jeg skal her takka ui at nøkra av åren og I lisen våre fra altaren som salmaskalde David skriver i 23. salmesøynen, versene 1 og 2. Herren hire mun, ongan sagt I kjennem, og græskåen fløten han leder med lytja, til kvultar røyer han leier med. Det en vøker mynd som salmaskalde David her teknar av gode. Hira mynden sier fra Guds omsorgan og kærleika bæg I løyve og deia. Han gløymer ongan, men kjenner okkon öll og gåur vi kvann einstakan. Herren hire mun, ongan sagt kjenne, sier salmaskalde. Og ferast du I heila I landen, sars du enn I det, hirar og I genga av 8 fyrir fylkjusøynun, og fylkjen I her genga frui. Her ikke hegn og ikke tjauer. Seieren gongur fullkomlega fruier, gongur av staurun vuttun vi slattlende, fjöllun og dølun, og hiren gongur av 8 leiande sutt fylkje. Det som vi lesa I 23. salme, Herren hiren mun, ongan sagt kjenne, og av græsk og fløtun han leder med litja, til kvultar eier han leier med. Hiramynden Louise Solais Guds overstår og gøsko og trofeste hans herra mot I okkon bøtnonsøynon og I han hever skapa og I søyne mynd. Hiren vi fylkjenon tøy solen stender høgt av himne og hiren vi fylkjenon tøy notten gjørst myrk og svørst. Han vi okkon av løsens vare, tar vi standa av I fakrasta blåma, og han vi okkon av løsens heste, tar I alt følnar og døyr. Han her og I ötlen heson til tess at verja så et verjuleisa lamp, og at endanon skal han leia det som hin gå I hiren inn og I feirhuset her at vera ever. Ter trøstarutje båskaperen til okkara eisen I dem, nu vi sier Hildebjærstor farvel. Hildebjærstor var soner Hans Hansen,
papen slektaver av Slattanese, og Jakobine født Tausen, mamman slektaver Runavik. De bosettest av Arjun og finko 6 bøtten, 4 dronger og 2 jenter. Omframt Hildebjærstur og badjaner hans Karl og Jon farner innanfyrir stutta tøy. Etter og broren Sofus, 2 bora systeren Hildebjørst og Eikon. Hildebjærstur vaks opp ute av Arjun, men kom til skolealder i 1923, flytte familien i ræhusene ute i Grønlandet. Tid systrar var greit fra hver 4 mennesker i Hildebjærstur vær. Han var mildur og stolande, vinarligur og vel domter av øtlun og nærlagtur i øtlun som han gjørte. Han var nærværende og avhåver i sånne medmennesjon og alltid til reier at hjelpa. At Hildebjærstur var gavaver vi særlig tonlegalion evnon kom tullja til kjøndar, tog langt som 6 år gammal smuja i hans sin fyrsta gittara og lærte seg at spela på han. Eisen i hava tid greit fra at i sambandet vi anlate hever streima inn vi samtjenst og kvøvun fra nær og fjær, vi vøkron åren om Hildebjærstur og hans framurskerande gittarspel som var nekka heilt fyrir seg. Han kjentur ur tonleikabolken som Blackbirds, og ikke minst Tjattnar, og så nu de senaste årene hever han spalt vi i Bolsjenon Express. Hildebjærstur spalte danse og underhaldstonleik, og var særlig av ungen og åren parster av progressiva tonleisen i Førjun, jazzrock og fusion. Han har alltid særlig han tokka til henda ryka rytmiska jazz og fusionstonleisen. Alt fra Scott Henderson til Nils Henning Ørsted Petersen. Da han spalte, leie han kjensler ui og tog det vel at improvisera. Men Hildebjærstur var anna og meira enn best tonleikare. Ta han var livur vi badnaskolan foran i læro tja Isenkram eller ambushandlen og Torshemmar. Lærotøyen var 4 år og henne tok han prekv. Og i 1941 flotto Hildebjærstur og Joel av London. Hildebjærstur fra Skjeberg Folkahøgskola i Norge, og seitene foran i lære som tekniske assistenter i Danmark og tog prekv i 1924. Og i 90 årene tok han prekv som maskinteknikere. Men det var i 1998 at Hildebjærstur og Joel gjør det av at flytta heimater til Førja. Hildebjærstur får Førja Tele at arbeida, og han starveist i Telebuen i godt og vel 14 år, inntil han i 2015 valgte å gjøre sjålstøver. Men omframt alt dette hever Hildebjærstur eisen i undervust og i gittarspillet, bæg her og i Havn og i Kotlafire, og leie han ståran dent og at læra at de unge og bøttene å spela gittar og rattan hot beina vegin. Just såleis vi han sjálfur hei lærste som baden. Hildebjærstur var vel domter som lærare, og hon domte seg vel et undervisa. Glettest at suttja næmingarsøyner mennast og gjerast til tonleikarar. Hildebjærstur var eisene omframt alt dette mever og pape. Hildebjærstur og Joel møttes i Skeivalfjers og giftes i 1906. De fikk bøttene Samal i 1995 og Hanno i 1998. Til bøttene har greit fra at papetikkere var nekv omtikkun.
Han var som tid satt en pape vid stora PM og en ekvelig aktiv pastor av tykkara løyve. Han smurte tykkun bætpakkar og gjørte skolating sammen med tykkun og les søver for tykkun om kveldanar og havast han som tid satt og ofta sovna i fyrr og av en tid så helt lite av korsen å se hona litt. Du Joel lei eisen dent og få sagt at han var en stoltur og erren papi av sånne bøtnen. Eisene lei du dent av årene som tid valgte skulle standa av sangplanen, de som ur Galatabraun 5, 22, 23, her og i apostelen talar om avvøksteren. Hese år valgte tid, tog jeg tid hildo at de mynda av og hildebjørster som menneska. Han sier mildleika og tålstemme og gåvilt. Men årene, de var jo heller ikke fremmand, fyrir honom tog tryggven hei eisne lekv er toga fyrir han. Foreldrene var jo soldater i frelsenar herren, og han vokste jo eisne opp her i frelsenar herren. Han vokste opp i en heime, her i sundagsskole, og møte var en naturlig pastor, og her bårbøn var bien, omframt at man var sikna var beia måttene og kvølte. Da i Hildebjørsten nu måtte enda noen visste på en vet at Jack at sjukan og Jan Heie var til deian. Da sier han at nu var han til reier at fære heim til tarran som boja og etter honom hinne med inn. Etter eier tid ølt jeg ovo og ryk og minnene, gøyme teg i gjørstunnen og tæs deg fram i kommande døvun. Her senast fer jeg at lesa noen år opp som døtteren Hanna har skriva om papan og hun vil hava skulle være lisen her. Om Hildebjørste sier hun han var fittur og bløyer, hei godt linte. Han var heiter og trykker, moin tryggleitje. Fire myndarlier, behagelier, nørdaslier, andalier, elskande, gav nekv av seg sjálvun, arbeidsamer, jobbsamer, kloker, jælier, musikalsker, stuttlier, kjemptingarsamer, omhugsen, familiemaver, Jóra viner, heimsins beste pape. Og eisene Samuel hever noen år at det bæra papan hon. Han sier såleis, pappa var en fitter og heider mever, eit som er sette nekv og i samband vi han fyrir togina var hans herra styrke. Hvordan tvører han var, hans herra avhaldande forvittne, og hans herra strusjord i mån til hans herra krabbamein. Han fikk da stafest i 2012, og vi hildi å lukka sujan vi konstant research om hva han kunne gjøre nast, og lukkavel kunne han hava en så latan hukbord til dem. Sjálvande ikkje alltid, men til dømes ta vi kom inn av stovene av sjukrehusen månadegen, gav han mer et smil, helsa på ham, selv om han var viknaver, så nekv. Jeg husker eisen om hans trygg, hvordan han alltid leita etter svære, bæge for seg sjølvan, og for å kunne være at han stolande papen, han var. Pappa var en avslappet mever, en takksamme mever, en og elskar i sina familie, og ta telje bino oppi. Han var en rocksutter mever, kunne finne det minsta objektet i husen og gjøre det største tvattle bort ur tog, og til sjåan de eisne tog, at bøten elskar han. Han var et talent, hei så nekvar melodier som han hei gjørst, og hans gitar,
som vi da var hårst i okkara heime, alt okkara liv. Særstøk, hjertavermande og rytmisk lø. Såleis enda tikkara år papa tikkara. Og Hilde Bjarstor som leie løvsut i Herrens hånd nå færen inn i emelleikan. Jesus sier, jeg i oppreisningen og løyvet, han som tror av meg skal liva han så døyr, og hvert han som lever og tror av meg skal aldri over dødja. Det oppreisnar bådskaperen til atlar tøyer, han vil sette atla okkara vågna, at han som hinga i hiren skal leie eisen i okkon til kvildar og eier, heim og i fægerhuset og tar evig og bosteier. Vi lyser fri over Hilde Bjarstor og sier, fri Guds ter vere vi, ei ever Herrans fri, Guds frier vere vi okkom ötlom. Lad om okkom ötl bia. Miskunnsamme fæger, takk for løyvet og avstakk om vi glede og sorg. Takk vi med trykk for at alle loter samvirka til gåa til taimon som elskar te. Halt okkom nu i sorg og sakni okkara fastja her, men okkom også, at vi deg og oppreis sonartøyns hever bor i alle løyingar okkara, og tidsi alle nei okkara te. Endur nu okkom i livande vogn, så nokkom at du i dopen hun hever gjørst okkom til tøyna, og giv okkom lyfte syndana fyrirgjeving og av et liv. Og i hese trygg takkar vi ter for atlar gåar gavur, som du hever givet okkom vi Hilde Bjarstor som nu færen. Trøsta og styrst til deg som nu hava mist, og sida vi sagt noen. Omgyr deg vi tog noen evig ørmon og kærleika. Gjøv dem vi takk, at minnast farnar diar, og gjøv dem kvila i trunni og at du skapar ljós i myskre og liv av deia. Amen. Så hever Hans Paule Torkar svaveren sauna ein bølg saman av tonleikarum og tar færa at spela fyrir okkur. Nu, kjør så vel.
vegna de avværande ville takka til öllum som kommet saman her i dag, fylgja Hildebjørn til Gravar, takka fyrir samkjenslo og hjelpsemme. Eisne ville takka taimon tonleikaren og taimon sangaren som hava hjelpt til vi öllum tog tonleikalia her i kyrkjene i dag. Öll vera til bojen til erve som verur i Brekkutun 5 og i hølenon tja Ditek til beint omanfyrir kjepsamtøkene, beint omanfyrir FK og beint vi sugene av Kai Andreasen. Kyrkjelige verur standande under seinasta solme og berarar standa vid kistena. Men fyrst vil jeg vid reisakon og vi apostelen innskja for øron. Herrans Jesu Kristi nøye og kærleik Guds og samfella heila andans vere vi okkom öllum. Amen. Så synsja vi den sista salmen.